Klare? Og starten har gått for Scandic Norsk Derby 2016. Hesten skal galoppere 2400 meter, venstre første premie på 637.000 kroner. Gått med nummer 1, Malbro Samuel, den store favoritten, nummer 9, Aula Samuel, til T-stikker, også nummer 10, Phil Rouge. Det er et godt tempo som er satt opp med nummer 10, Phil Rouge, i føringen. Har en føring til nummer 7, nummer 9, Aula Samuel, 6, Bo Star, så følger 4 Rule of Course, 1 Marlboro, 9, 8 Marshall Runner, nummer 13 Bisping Fabulous. Hesten har en runde igjen å gapere med nummer 10, Phil Rouge, i føringen foran nummer 1 Marlboro, 4 Rule of Course, 9 Our Last Summer, 6 Bo Star, så følger nummer 8 Marshall Runner, 13 Bisping Fabulous, 2 Life of Brian, 14 Sea Commander, nummer 15 Cabernac, 7 Rebel at Heart, nummer 3 Pas de Secret, 5 Red Mar, så følger nummer 12 Gideon sammen med nummer 11 Justin K som avslutter. Hesten er nedover stallbakken nå med nummer 10 Phil Rouge i føringen, har den føringen til nummer 9 Our Last Summer, 1 Marlboro, 4 Rule of Course, 13 Bisping Fabulous, nummer 6 Bostar avanserer, gjør nummer 2 Life of Brian sammen med nummer 15 Cabernac. Hesten er på vei opp nå, nærmer seg svingen med nummer 10 Phil Rouge i føringen, ligger 5 mestre i bredden, 15 Cabernac, Life of Brian, Marlboro og nummer 9 Our Last Summer. Hesten er på vei inn svingen, også overtar nummer 4 Rule of Course sammen med nummer 10 Phil Rouge. Godt plassert er nummer 9 Our Last Summer. Hestene er straks ut på oppløpet. Norsk Derby skal avgjøres. 800 meter galopperer. 10 Phil Rouge ligger der. Gått med også nummer 9 Our Last Summer, 15 Cabernac, 4 Rule of Course. Det er flere hester på linje nå med nummer 4 Rule of Course. Foran nummer 15 9 Our Last Summer, også ligger også nummer 14 Sea Commander der. Midt i banen 15 Cabernac. Det er flere oppe her, nummer 9 Our Last Summer, nummer 14 Sea Commander, 15 Cabernac. Men det er nummer 9 Our Last Summer sammen med nummer 14 Sea Commander. Men det er nummer 9 Our Last Summer. Bakfra kommer nummer 3 Padesikre. Men det er I Can Still Recall Our Last Summer, I Still See It All. Aura sammen med Norby, foran tre Pallet Sacré, og som avslutter gjentom tredje med Rule of Course og 15 Cabernac.